Karlsson, mannen som startet den kjente islandske jazzrockgruppen Mesoforte, og som er komponist for Nei eða Já, sammen med Gretar Örvarsson, som spiller keyboards. Teksten skrevet av Stefan Hilmarsson. Han har deltatt i Melodi Grand Prix som artist i både Dublin og Roma. Og foran i Heart to Heart finner vi Sigga, Sigridur Beinsteinsson heter hun egentlig, som var med på å starte gruppa Stjørnin, sammen med Gretar, og som med ham kom på fjerdeplass i Grand Prix Zagreb i 1990. Og den andre jenta kaller seg Sissa, og hun heter altså Sigrun Eva Armansdottir i virkeligheten. Og da det jo opp til juryene da, å si nei eller ja til Islands bidrag med Heart to Heart. Nei.